Takk, president. Dette er en historisk dag i et historisk år. I jubileumsåret for grunnloven skal vi vedta en ny språkform der vi får en grunnlov både på nynorsk og bokmål. Dette er en viktig sak som handler både om innhold og målform i grunnloven vår. Jeg ønsker sterkt at vi skal ha to levende skriftspråk, og som aktiv nynorskmann fra en del av landet der nynorsken står sterkt, er dette også et viktig spørsmål i høve til at vi skal ha to likestilte målformer i landet vårt. Grunnloven er det øverste rettslige grunnlaget for vårt statsstyre og den høyeste rangerte loven i Norge. Den spiller en svært viktig rolle i samfunnslivet vårt, og den er selve grunnlaget for folkestyret. Grunnloven er et historisk dokument og en nasjonalskatt, og det samme er historien bak grunnloven. Det kommer veldig klart til syne gjennom den grunnlovsfeiringen vi er midt oppi nå. President, grunnlovens språkform ble revidert varsomt i 1903. Etter det har ikke grunnloven gjennomgått noe språklig fornying. I mellomtiden har norsk språk utviklet seg mye. Grunnlovens språkform blir i dag av mange opplevd som foreldre, og den er også en av grunnlevingene for at vi handsammer disse grunnlovssakene i dag. Det er ikke tvil om at grunnlovens innhold er vanskelig tilgjengelig for dagens lesere, noe som harmonerer dårlig med grunnlovens funksjon som grunnlag for vårt folkestyre. En språklig fornying av grunnloven er et demokratiseringsprosjekt som etter mitt syn tjener folkestyret. President, på den åpne høringen ble det for faglig hold uttrykt klar støtte til at grunnloven både kan og bør foreligge på våre to likeverdige skriftspråk, bokmål og nynorsk, og at formålet med grunnlovsforslaget er språklig fornying og ikke endring av realiteten. Når jeg ønsker sterkt å ha grunnlov for begge målformene, er det viktig for meg å lytte til de faglige rådene som kom fram på høringen. Jeg har merket meg at professor Eivind Smith på kommenteringen går uttrykk for at den har to vesentlig fullt brukbare, likeverdige versjoner som er godt gjennomarbeidet. Jeg har også merket meg at professor Smith viser til at begge kan brukes for å oppnå mye av den moderniseringen som han mener vi bør få til. Og det viktigste nå er å bringe grunnloven tilbake til en språkform som gjør at folket forstår hva som står der. President, jeg er svært glad og takknemlig for at det har blitt jobbet fram med et godt kompromiss, som gjør at det i dag faktisk kan gjøre et vedtak som fører til at de får en grunnlov både på bokmål og nynorsk. Dette er en stor anerkjenning av nynorsken som likeverdig språk, og det har svært stor verdi for det videre arbeidet med å gjøre nynorsken til et levende skriftspråk.